fester alltid en kråke på, så det skal se ut som hubroen har tatt et bytte. Da blir kråkene litt mer engasjert og sur på hubroen. Så drar vi ut en ving, sånn at det ser ut som han er ferdig. Så får vi sette han opp og se hva det blir. Ser du han? Ja. Ja vel. Det var en clean shot. Så tar vi alltid et par drag i lokkefløyten Nasty Crow, så vi ser om vi får litt gang i det her. Lurer på om det... Nei, ikke. En. Fist bump, bounce, it's done.